Ja, da har vi rundet snart 40 dager med Bob Bradley. Hvordan har de 40 dagene vært? Det har vært fantastisk. Bob har tilført mer enn hva jeg hadde turt å håpe på. Han er gjennomprofesjonell, fantastisk mentalitet. Han har en råskap i seg, ute på feltet, klarer å se alle detaljene i spillet. Og jeg syns han påvirker spillerne på en veldig positiv måte. Hva har vært suksessfaktorer? Bob sitt opplegg går veldig mye ut på aggressivitet, bra mentalitet. Evne som en kollektiv står veldig høyt i banen. Mister du banen, skal du vinne den tilbake med en gang. Det syns jeg vi har sett i de to siste treningskampene nå, at det har funka. Det er klart det tar litt tid å jobbe inn den strukturen. Det er nytt for spillerne, de prøver så godt de kan. Og så syns jeg vi har tatt noen virkelig store steg nå, to siste kamper mot Hønefoss og Sandefjord. Hver vinter så skriker supporterne etter nye spillere. Hvordan løser Stabæk den problemstillingen? Det er en sammensatt problemstilling med nye spillere inn. Vi ønsker så godt lag som mulig. Vi ønsker å utvikle gode spillere. Vi har et bra ungdomsprogram. Vi ønsker å bli bedre på det. Men til syvende og sist så handler dette om at folk syns det er interessant det vi driver med. At folk har lyst til å være med på Prosjekt Stabæk. Være med og skape noe nytt fantastisk som vi er i ferd med å bygge opp. Vi er helt avhengig av at folk kjøper sesongkort, har lyst til å komme og se kampene våre, syns det er spennende. Vi har de mest fantastiske supporterne i Norge, Stabæk Support. Helt rått hvordan de har støtta klubben i tykt og tynt. Det har ikke vært én dag med noe negativt, sikkert internt, men utad har det vært helt fantastisk. Det tror jeg ikke du opplever noe annet sted i Norge. Men vi trenger også at flere blir med i Stabæk Support, at flere kommer på hovedtribunen og ser kamper. Vi trenger sponsorer som syns dette er spennende å være med på, og bygge noe helt nytt. Så de faktorene der, hvis det er forutsigbarhet der, så får vi bedre økonomi. Vi kan bygge et bedre lag, vi kan investere i bedre spillere. Og vi er kommet et stykke på vei nå, men vi trenger fortsatt at flere blir med oss på det nye prosjektet. Vi har jobba hardt. Det er veldig mange som jobber bra for Stabæk. Både folk som er ansatt, men ikke minst alle de frivillige rundt klubben som stiller opp på daglig basis og hjelper oss med helt nødvendige arbeidsoppgaver. Så all ære til dere som stiller opp rundt klubben. Dere er viktige. På spillermarkedet så er det jo ofte sånn at det er ganske mye arbeid som ligger bak før man kan gå ut med en spiller. Ofte så står du helt til siste time hvor ting kan skjære seg. Vi lyktes nå med noe som jeg tror blir en fantastisk spiller for oss i Tippeligaen. Enok Kofi Adu fra Brygge. En låneavtale, men det tror jeg kan bli en veldig, veldig positiv overraskelse i Tippeligaen. Ja, og Craig Henderson. Craig tilfører fantastisk mentalitet, profesjonalitet, inn i spillergruppa vår. Han har flere landskamp for New Zealand, ble tatt ut nå i troppen til neste landskamp for dem. Craig blir en bra signering. Han er en litt allround-spiller som kan spille på begge kantene. Kan spille sentral midt og kan brukes som høyreback. Så det tror jeg blir en bra og anvendelig mann for oss. Hva sier Bob nå om spillematerialet han begynner å bli kjent med? Bob syns det er mye bra, men Bob legger lista på internasjonal standard. Så han pusher spillerne hver dag, de vi har, for at de skal ta steg fortest mulig. Og så er han også opptatt av at vi skal styrke laget videre. Vi mangler en spiss, definitivt. Der har vi et rom å tette. Jobber mot det. Vi er ikke sånn at vi er millimeter unna å signere noe, vi jobber med fullt trykk på det hver eneste. I går ble det signert en spiller. Vil du fortelle litt om det? Ja, vi var veldig glad for at Stian valgte å bli med oss videre. Stian Sortevik, han signerte på en ny kontrakt i går. Stian gikk ut av kontrakt med oss etter fjorårssesongen. Og med ny trener og sånn, så ble det en situasjon hvor Bob da ville vurdere og se hva spilleren sto for. Og Stian bretta opp armene, fighta knallhardt og har vist at han fortjener å være her. Så Stian er med oss videre, det er vi glad for. Det at Bob ligger lista høyt, hvordan responderer spillergruppa på det? Når det blir så mye nytt som har skjedd nå i Stabæk, i positiv forstand, så vil du se en del spillere som tar store steg ganske kjapt. Spillere som har tatt fantastiske steg nå siste halvannen måned, er Morten Thorsby. Nå spiller han lille gutten, spiller som en fullverdig voksen spiller. Og kommer til å utvikle seg videre. Så vil du alltid se en gruppe at noen er litt annerledes også, syns dette kan være litt ubehagelig, men da handler det jo om å presse seg gjennom det, og så vil de spillerne også ta steg. Og så responsen vil alltid være forskjellig, men utad, når du snakker med gutta, så er de fantastisk positive til at Bob er kommet inn.
du har nevnt litt om at vi trenger en spiss. Hva annet kan vi forvente? Og på en måte, hva kan vi glede oss til eller ønske oss i tiden fremover når det gjelder nye spillere? Jeg vil heller snu litt på det. Nå venter vi litt på hva vi kan forvente oss og hva vi kan se av folk rundt oss. Om de kjøper sesongkortet sitt, om sponsorene blir med og har lyst til at vi skal bygge dette videre. Vi har gjort alt hva vi kan. Vi har fått tag i en trener som er topp, topp internasjonal, som ingen trodde at skulle være interessert i å trene Stabæk. Det lyktes vi med. Som vil være positiv og sette ringvirkninger her i mange, mange år etter Bob på et eller annet tidspunkt forsvinner. Vi hentet Adu, som er en klassespiller. Egentlig for god til å gå til Stabæk, men vi lyktes med det. Blir jævlig bra. Vi trenger nå at folk viser oss at vi skal ta enda et steg. Og det handler jo om økonomi. Hvis vi skal hente flere kanonsigneringer, så må vi ha en forutsigbarhet i økonomien. Så vi jobber på med det. Vi har interessante kandidater. Still opp. Bli med på magiske tider. Ja, for nå møter vi Lillestrøm i helgen. Hva tror du om den kampen? Blir det en annerledes treningskamp kontra de andre, eller vil du se fortsatt progresjon? Håper vi fortsatt ser progresjon på de tingene vi har vært gode til nå i de siste kampene. Så vil det nok bli en litt annen type kamp hvor vi ikke har så mye ball som vi har hatt i de siste to, for der har vi nok hatt en 70-30 possession-tippet. Men det blir fint å måle seg mot Lillestrøm, god motstander for oss nå, og vi går ut der for å vinne den kampen og spille rundt Lillestrøm. Det er målet vårt i hver eneste kamp, og det håper vi gjør der oppe. Så vet vi at vi kommer til, når vi tar to steg frem, så kommer vi noen ganger til å ta et steg tilbake for å hoppe frem to steg igjen. Og det kommer til å variere litt nå i preseason, men det ser positivt ut, det jobbes godt, og vi håper på et godt resultat. Jon Inge, vi møter Lillestrøm nå til helgen. Hvordan forbereder du oss til kamp? Vi spiller jo kamper og trener. Det var kamp i går, og for min egen del så har jeg hatt problemer med et lår, så jeg har ikke spilt kamp og trent, men jeg hadde første fotballtrening i dag på over en uke, så det gikk fint. Så jeg håper at jeg, etter en fotballtrening til i morgen, at jeg er klar til å være med. Ja, for vi skal slå Lillestrøm, eller? Det er der allerede. Ja, nei, vi vil jo selvfølgelig vinne alle kamper, men det er jo ikke det som er fokuset vårt nå, å liksom, ta poeng. Det begynner jo i 30. mars, men selvfølgelig vil vi vise at vi er et lag å regne med, og vi vil jo vinne. Ja, vi supportere husker jo veldig godt et mål fra 2009, litt sånn på overtid, en dødball. Foran egne supportere. Husker du målet selv? Ja, det husker jeg. Skårte to mål i den kampen. Så, ja, det husker jeg. Det var jo hvor jeg offret huet mitt, egentlig. Men han kom heldigvis ikke med handsken, han keeperen. Det var en liten stuss, var det ikke det? Som gikk inn. Så, nei, får håpe at jeg kan score igjen i morgen, eller på lørdag.